ordfører, vertskap og godt folk. Gratulerer med dagen, og takk for at jeg ble invitert til å være med på denne viktige, store dagen på Smøla. Torsdag 9. februar ble en ny stor merskedag for Smøla. Øya i et hav av muligheter har med sin nye kai på Vikan fått en enda bedre forutsetning til å bli en viktig aktør mot det som vi kaller for havrommet. Kristiansund og Nordmøre havn er utbygger til kaia, så har både Atlantic Dawn og Hopmarsk så nærmest nabo. Kan hende du går der i rute. Uansett trenger du et punkt som er fast, der du frakter i skjøre last. Det er nok at det står der og brenner, en trofast gammel venn. Fylkesordfører Jon Aasen sørget for den offisielle åpningen, i lag med Smøla-ordfører Roger Osen og havnefogd i Kristiansund og Nordmøre havn, Arnt Honstad. Da er anlegget på Vikan med dette, ordfører, åpna. I dag har vi åpna et hypermoderne kaianlegg her på Vikan på Smøla. En kai på 225 meter. Rororampe i et område som ligger midt i leia i forhold til havrommet rett utenfor oss. Det er store muligheter i det området her. Vi vet at vi har spått en tredobling av produksjon av mat fra havet. Og det ligger Smøla godt til rette, og vi tar noen grep i forhold til å posisjonere oss for å få til mer av verdiskapning av Smøla. Ny kai. Så har vi i tillegg nå gått inn i avtalen om å kjøpe et større landareal atom, som vi skal ha utviklet et næringsareal for landbasert virksomhet. Så dette er en stor dag for Smøla.